Politimesteren er trompetist i Skomakergatens disharmoniske blesekvartett. Inn gjennom vinduet hans smyger liflige dufter fra bakemester Snips bakeri, som ligger vegg i vegg med politistasjonen. Snipp er byens eneste bakemester. Med årene er han blitt god og rund av å smake på alle de deilige kakene han baker, og Snipp, han spiller fløyte. I Skomakregatens disharmoniske blesekvartett. Ikke langt fra Skomakregata ligger den vesle jernbanestasjonen. På perrongen vimser stasjonsmesterflagget hit og dit. Han vifter iherdig med det grønne og det røde signalflagget sitt. Når togene en sjelden gang er klare til avgang, så blåser han alt han kan i stasjonsmesterfløyta. Flagget er en meget distré jernbanemann. Rett som det er, så glemmer han hvor han er og hvem han er, og hvilket av flaggene han skal bruke. Men på stasjonen bestemmer han likevel over alt og alle. Hvis du tror skomaker Andersen er helt alene med seg selv inne bak den grønnmalte døra, så må du tro om igjen. For det er en til som bor i skomakerverkstedet. Han er ikke store karen. Når sant skal sies, så er han akkurat like stor som en tøffel. Og det beste han vet, livretten hans, er kruspersille. Kanskje du kjenner ham fra før? Hvis ikke, så skal du snart få treffe ham. For han er en av dem som snart skal være med i den store smultringplanen. Det er tidlig morgen i midten av desember. Tilsynelatende en morgen lik de fleste førjulsmorgener i Skomakergata. For ennå er det ingen som vet at dette er dagen da skomaker Andersen skal få ideen til den store smultringplanen sin. Lette snøfnugg daler sakte mot jorda. De blir liggende som pudder på de skrå hustakene og på trappa til skomaker Andersen. Så tennes de første lysene i de små butikkene innover i Skomakergata. Det siste lyset som kommer på, er lyset i verkstedet til skomaker Andersen. En nøkkel vris om på innsiden av den grønnmalte døra, et søvnig bustehode dukker frem fra dørsprekken og myser mot dagen, som er i ferd med å våkne. Skomaker Andersen, i stripete skjorte, og vest med klokkekjede og lommeur, tasser ut på trappa. Som alltid sitter brillene hans lengst ute på nesetippen og ser ut som de kan falle av når som helst. Hver morgen gjør skomaker Andersen tingene i nøyaktig samme rekkefølge. Først klør han seg ettertenksomt i håret, så trekker han lommeuret opp av vestlomma og ser etter om det snart er frokosttid, før han stryker rim av gradestokken og leser av kuldegradene. Til slutt så strekker han seg og gjesper langt og lenge.